Løsningsmengde, klassifisering og transformasjoner. Algebraiske ligninger. En algebraisk ligning og den tilhørende løsningsmengden L er så fundamentale begreper at vi definerer disse begrepene generelt. Definisjon: algebraisk ligning. En algebraisk ligning er en ligning på formen A, x1, x2 opp til xn, lik B, x1, x2 opp til xn, hvor A og B er to algebraiske uttrykk med n variabler, x1 opp til xn. Kommentarer: algebraiske ligninger. Når vi bare har én variabel, n lik 1, skriver vi gjerne bare x istedenfor x1. Når vi har to variabler, x2, så forekommer ofte x og y i stedet for x1 og x2. Når vi har tre variabler, altså n lik 3, forekommer ofte x lik x, y og z i stedet for x1, x2 og x3. Har vi fire eller flere variabler, altså n større eller lik 4, så forekommer nesten alltid x1, x2, x3, x4 osv. Altså, det er disse variablene vi da snakker om, og her har vi da generelt Nils antall variabler, så da blir det x1, x2 helt opp til xn. Eksempel: algebraiske ligninger. 2x pluss x i tredje lik 4x i andre pluss 5. Når vi skal se det i lys av definisjonen, så ser vi at venstre side her spiller rollen som A, og høyre side spiller rollen som B. Og her ser vi at vi har B av x, da, så vi har bare en x og ikke en y, så vi tar bort den. Og her har vi da bare B av x på høyre side og A av x på venstre. Her har vi også en algebraisk ligning, og her har vi da A av x, y, z, fordi at vi har x, y og z på venstre. Og det er lik B av, og her har vi bare y og z, y og z. Det ser vi igjen da i lys av A og B, slik som vi definerte på forrige slide av algebraisk ligning. Dette er også en algebraisk ligning. Og dette er en algebraisk ligning. Og den siste her kan vi skrive sånn: A av x1, x2 er lik B av x3, x4. Løsningsmengde. Definisjon: løsningsmengde, skrift L. Løsningsmengden, skrift L av den algebraiske ligninga denne, er ofte definert som mengden. Løsningsmengden er mengden av alle x1, x2 helt opp til xn, slik at A lik B. Det vil si mengden av alle punktene x1 helt opp til xn som oppfyller ligning 261, altså som oppfyller denne ligninga. Det mener vi med løsningsmengden. Kommentarer: løsningsmengde. Når vi løser en ligning, så finner vi med andre ord alle punkter som løsningsmengden består av. Det er elementene i løsningsmengden til den algebraiske ligninga hvis punkter beskriver et geometrisk objekt i et passende valgt koordinatsystem. Men vi sier at det er ligninga som representerer objektet. Eksempel: algebraiske ligninger og løsningsmengde. X lik 4. Løsningsmengden her er mengden av alle x, slik at x lik 4, som vi også på kort form kan bare skrive mengden 4x. 4 med en mengdetegn slutt.
X i andre lik 9. Løsningsmengden her er mengden av alle x, slik at ligningen x i andre minus 9 er oppfylt, og det er lik mengden minus 3 og 3. Y lik 5x. Løsningsmengden der er mengden av alle par x og y, slik at y lik 5x. Så her har vi bare en formell løsning. 4. X i tredje lik 5. Løsningsmengden her er mengden av alle x, slik at ligningen x i tredje lik 5 er oppfylt. Og det er det samme som mengden tredje kvadratrot av 5. Det er bare det som er løsningen til denne ligningen. Klassifisering av algebraiske ligninger. Vi klassifiserer en algebraisk ligning. A lik B. Etter to nøkkelstørrelser. Nøkkelstørrelse 1. Antall variabler, altså dimensjon. Nøkkelstørrelse 2. Graden, altså høyeste potens x oppe i k. K er her potens. Det er to nøkkelstørrelser. Eksempel, klassifisering av algebraiske ligninger. Ligninger 2x minus 1 lik 0 kalles en førstegradsligning i en dimensjon, siden den har en variabel, nemlig x, og høyeste potens er 1. Det ser vi her. For at x, det skriver vi ofte også som x i første. Dette her er altså det samme. Så når det ikke står noe her oppe i eksponenten, så mener vi da x i første. Ligningen x i 50 minus x pluss 1 lik 0 kalles en 50-gradsligning i én dimensjon, siden vi fortsatt bare har én variabel, nemlig x, og høyeste potens her er 5. Ligningen y lik 2x minus 1 kalles førstegradsligning i to dimensjoner, siden vi her har to variabler, nemlig x og y, og høyeste potens her er 1. Ligningen y i tredje minus z i andre lik 2x minus 1 kalles en tredjegradsligning i tre dimensjoner, siden vi har tre variabler, nemlig x, y og z, x, y og z, og høyeste potens her er 3. Transformasjoner. Å løse en ligning er ofte forbundet med genialitet og oppfinnsomhet. Forskjellige ligninger krever forskjellige strategier. Finnes det en fast måte å løse en ligning på? Dersom det var tilfellet, hadde vi kunnet løse ligningen mekanisk uten å tenke. Det vi derimot kan gjøre, er å ha en fast strategi på hvordan vi løser ligningen. Denne strategien baserer seg på transformasjoner. Definisjon, transformasjon. Anta vi har en algebraisk ligning A lik B med tilhørende løsningsmengde skrift L. En transformasjon T av ligning 272, som er denne, er en matematisk operasjon som transformerer de algebraiske uttrykkene A og B til to nye algebraiske uttrykk A prime og B prime. A-merket og B-merket, slik at den nye ligningen A-merket lik B-merket har samme løsningsmengde skrift L som den opprinnelige ligningen, nemlig denne. Kommentarer. Transformasjon. Vi skriver generelt. A
lik B, så gjør vi en transformasjon, som er da ekvivalent med, er dette der, A prime lik B prime, altså A-merket lik B-merket, hvor altså det tegnet her betyr at ligningene har samme løsningsmengde. Altså, denne har samme løsningsmengde som denne, og det illustreres altså ved et sånt ekvivalenstegn. Legg merke til at pilen her går begge veier. Hovedideen bak det å transformere ligninger til nye ligninger, er at den nye ligningen er på en enklere form enn det vi startet med. Altså at vi starter med litt komplisert og kommer hit som er litt enklere. Det er hovedideen bak det å transformere. Eksempel, transformasjon. Løs ligninga 2x minus 1 lik 0. Ved å bruke riktige transformasjoner. Løsning. La T være transformasjonen hvor vi summerer venstre side og høyre side med 1. Altså, vi har 2x minus 1, og så legger vi til pluss 1 på begge sider. Det har vi lov til. Altså, vi legger til pluss 1 her, og vi legger til pluss 1 på den siden. Da ser vi at den går mot den. Og vi står igjen bare med 2x på andre siden, men vi står igjen med 0 pluss 1 på høyre, som er 1. Med andre ord, at den øverste ligningen er ekvivalent med den nederste ligningen. Derfor ekvivalenspil. Så tar vi også ny transformasjon, nemlig å gange med en halv. Da ganger vi med en halv på høyre, og vi ganger med en halv på venstre. Da ser vi at en toeren der og en toeren der stryk, og 1 ganger en halv, altså en eneren hører til oppe der om du vil, 1 ganger 1 er 1, og 1 ganger en halv er en halv. Med andre ord, ekvivalens igjen, x lik en halv. Løsningsmengde, l lik en halv. Alle ligningene har samme løsningsmengde. Det ser vi fordi at vi har ekvivalens mellom andre ligninger. Så denne ligningen har samme løsningsmengde som denne ligningen, har samme løsningsmengde som denne ligningen. Man legger merke til at ligning 281, som er denne ligningen, er på mye enklere form enn ligning 279, som er på den formen der, som er da litt mer komplisert. Fordi den sier eksplisitt, den ligningen her, at løsningen er x lik en halv. Så den her er på enkel form, den her er på en litt vanskeligere og mer komplisert form. Og det vi har gjort er altså transformasjoner, transformasjoner og transformasjoner. Ideen med transformasjoner er å finne et sett med transformasjoner, T1, T2, helt opp til tk hvis vi har k antall transformasjoner, slik at løsningen til den resulterende ligningen etter k-transformasjoner er enkel eller åpenbar. Altså, vi starter med utgangspunktet vårt a lik b, gjør en transformasjon, får en ny ligning, si a1 lik b1, så gjør vi atter en transformasjon, og får da ligningen a2 lik b2, og gjør da en tredje transformasjon, og så videre, helt opp til transformasjon nummer k. Og da ender vi opp med k antall transformasjoner, der ak lik bk, og da er det håpet at denne er på en enkel form. Enkel og enklere form sammenlignet med utgangspunktet. Eksempel, transformasjon. Løs ligningen 2x minus 1 delt på x pluss 1 lik 1. Ved å bruke de riktige transformasjonene. Løsning.
Første transformasjon er å fjerne telleren i brøken på venstre side, det vil si transformasjon nummer 1. Det gjør vi ved å multiplisere ligningen med x pluss 1. Altså, vi har dette som vårt utgangspunkt som er ligningen, og så tar vi en transformasjon T1 og multipliserer med x pluss 1 på begge sider. Altså, vi tar og ganger med x pluss 1 på høyre og x pluss 1 på venstre. Da ser vi at den kan strykes mot den, og det er bare x pluss 2x minus 1 som overlever på venstre side, mens vi har da 1 ganger det her på høyre. Så denne ligningen er ekvivalent med denne. Det betyr at den litt mer kompliserte ligningen her har samme løsningsmengde som denne. Så det vi nå gjør, nå har vi denne ligningen. Det vi nå gjør er transformasjon nummer 2, og legger til minus x på begge sider. Altså vi tar minus x her, og så tar vi minus x der. Da ser vi at den x-en der og den x-en der forsvinner, og det eneste pluss 1 vi har på høyre side. Og den her, da kan vi slå sammen til x. Minus x pluss 2x er bare x, og da får vi igjen ekvivalenspil, x minus 1 på venstre, x minus 1, og bare pluss 1, eller 1 om du vil, på høyre. Så tar vi transformasjon nummer 3, og sier at nå legger vi til tallet pluss 1 på begge sider. Ja, men da tar vi pluss 1 på høyre, og så legger vi til også pluss 1 på venstre. Og da ser vi at 1 går mot minus 1, og vi står igjen bare med x alene på venstre. Og så har vi her 1 pluss 1 som er 2. Med andre ord, denne ligningen er ekvivalent med denne. Og da ser vi at løsningen her er x lik 2. Da ser vi hva løsningen er eksplisitt. Så denne er på en veldig enkel form, på en enklere form enn utgangspunktet vårt. Og det viser eksplisitt at løsningen x lik 2, det vil si løsningsmengden L, er mengdesymbol 2, mengdesymbol slutt. Så da har vi gjort tre transformasjoner for å forenkle utgangspunktligningen vår til noe som er så enkelt som mulig. Eksempel, transformasjon. Noen ganger kan en transformasjon resultere i mer enn en løsning. For eksempel når vi tar kvadratrota av en ligning. X i andre lik 9. La oss ta en transformasjon og ta kvadratrota på begge sider. Altså, vi tar da kvadratrota på venstre, og vi tar kvadratrota på høyre. Da ser vi det at denne er ekvivalent med denne, og her ser vi at både x lik 3 og x lik minus 3 er løsninger av denne ligningen. Altså, det er to løsninger. Og da ser vi at dette er et eksempel på en transformasjon som kan resultere i mer enn en løsning. I dette tilfellet så er det to løsninger. Så vi ser at løsningen x lik 3 eller x lik minus 3 er løsningen, det vil si løsningsmengden er mengdesymbol minus 3,3, mengdesymbol slutt. Eksempel, transformasjon. Den omvendte transformasjonen av kvadratrot er å ta andre potens av en ligning. Det gir kun én løsning å ta den omvendte transformasjonen. La oss vise. Et eksempel er 3 lik kvadratrota av x pluss 1. Så tar vi transformasjonen og tar hele ligningen i andre. Altså, vi tar hele venstre siden i andre og hele høyre siden i andre. Det er altså ekvivalent med, det betyr at denne og denne har samme løsningsmengde. Og da får vi 3 i andre lik 9, og kvadratrota av et uttrykk er bare uttrykket selv, i dette tilfellet x pluss 1. Nå tar vi en ny transformasjon og tar minus 1 på begge sider. Vi tar minus 1 på høyre og minus 1 på venstre. Da ser vi at
pluss 1 og minus 1 går bort, og vi får bare x alene. Og minus 1 pluss 9 er 8. Med andre ord, ekvivalensbildet her er, altså denne har samme løsningsmengde som denne, har samme løsningsmengde som denne. Som viser at løsningen er x lik 8, det vil si løsningsmengde er lik mengdesymbol 8, mengdesymbol slutt. Kommentarer, transformasjon. Når vi løser ligninger i praksis, så trenger vi ikke alltid å påpeke hvilken transformasjon vi bruker, dersom det er underforstått hvilken transformasjon det gjelder. Her er noen typiske transformasjoner. Pluss, addere samme tall på venstre side og høyre side av ligningen. Altså, vi skriver da en ligning på formen her. Venstre side lik høyre side. Minus, subtrahere tall på venstre side og høyre side. Multiplisere tall på venstre side og høyre side. Dividere tall på venstre side og høyre side. Ta n til kvadratrota av venstre side og høyre side. Dette er altså eksempel på typiske transformasjoner. Opphøyd i nt, altså opphøye venstre side og høyre side i nt-transformasjon, nt-potens.